Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Ja, når det sludder og snør i midten av mai, da vet du i hvert fall at du i Stavanger etter de sangen til Thorsens bageri og kafé. Nå det ikke mai, men det like gale. Det sludder og snør i dag i Stavanger. Dere får prøve å holde ut. Det blir vel kanskje noen fine dager i sommer i Stavanger. Det har jo hendt før, om det ikke så veldig vanlig. Ha en riktig, riktig god mandag, og så får vi bare håpe at været blir bedre. Ha det riktig godt. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vesentlig.